å gå gjennom alle gode regnskapsskikkene. Og etter at vi har vært gjennom en del av dem, for da blir det litt mindre farlig når, dere, når vi leser med den lista, og en del kjenner dere, vi har vært inne i dem. Men vi skal ta en oversikt, forelesning over det, slik at dere blir kjent med revisors håndbok og hjelpemidlet. Når vi skal gjøre det? Ja, jeg venter litt til, for at vi skal gjøre det når vi har gått gjennom noen av dem, for da vil dere kjenne dem litt fra før, i stedet for at dere får en liste på 20 stykker. Så det er plutselig at det kanskje bare er 5 nye, og så har vi vært innom en del av dem allerede. Men vi skal ha en oversikt over det. Men nå tar vi bare enkeltdykk, og skal vi ta en oversikt etterpå. Slik at dere får liksom... men det kommer vi til å ta etter foretaksintegrasjon. For at da har dere... Da er en god del av det vi skal gjennomgå kjent stoff. I stedet for at det kommer plutselig noe dere ikke har hørt om, så det er lettere å forholde seg til. Ja. Så vi har en plan. Skal vi se. Nedskriving, reversering av nedskriving. Poenget når det gjelder å etterprøve behov for nedskriving, så skal du på en måte ta netto balansført verdi, eller bokført verdi, mot gjenvinnbart beløp. Og da vil vi komme innom dette med god regnskapsskikk. Og gjenvinnbart beløp, det er jo definert i denne NRS forløpig, nedskriving av anleggsmidler. Og hva står det der at gjenvinnbart beløp er for noe? Jo, den høyeste av markedsverdi og bruktverdi. Altså du skal teste nedskrivningsbehovet mot gjenvinnbart beløp, det vil si mot det høyeste av markedsverdi og bruksverdi. Og det var vi innom en oppgave på. Og det som også er tilfellet når det gjelder nedskriving og reversering av nedskriving, det illustrerer seg ganske godt i den figuren her, hvor vi hadde 20 millioner som skal skrives over 20 år med 1 million i året. Etter 8 år så var vi nede i 12 millioner, men så fikk vi opplysning om at netto gjenvinnbart beløp var 9 millioner. Det sto oppe i, lenger opp her. Der står det at, bare for å ta det konkret, så står det at netto salgsverdi er 82,50 og bruksverdi er 9. Altså, og da velger du å beholde bygningen, sant? For bruksverdien din er høyere enn netto salgsverdi. Og da er nedskrivningsbehovet kun til 9 millioner. Den høyeste M2. Og det var det behov for her. Da nedskrev vi, etter å ha tatt siste års avskrivning, så nedskrev vi ytterligere 9 millioner. Når du da har gjort det, så må du vurdere om du skal avskrive i henhold til en kortere enn lengre periode, men da skal du gjøre en selvstendig vurdering når det gjelder å vurdere gjenlevende levetid, gjenværende levetid. Så da må du velge, er den redusert med 3 år som følge av nedskrivingen, eller er den uendret? Og det går som før. Så tenker vi oss at du beholder den opprinnelige avskrivningsperioden, bare at du reduserer avskrivningsgrunnlaget med nedskrivingen på 3 millioner, og så får du en kortere avskrivning, eller en lavere årlig avskrivning. Og så har dette gått en periode, og så kommer du hit bort med en netto bokført verdi på et eller annet beløp, og så plutselig så får du informasjon om at nå er ikke behov for nedskriving lenger til stede, for at det plutselig har blitt en oppsving. Altså tenk deg for eksempel at du har kjøpt et tomt eller et bygg i et område, industriområde, og så plutselig, la oss si du har kjøpt et bygg oppe i Årdalen da, for lenge siden. Og da liksom sånn, nei, Årdalen var ikke særlig inn, og så plutselig blir det trangt i Molde, og så begynner folk å flytte til Årdalen. Mange bedrifter så etablerer kontor og lager alt sånt der oppe, så plutselig får det lagerbygget du hadde der en høy verdi. Sant? Og da er det plutselig ikke behov for nedskriving lenger. Men, og da, hvis du har en høyere verdi her oppi, så får du ikke lov til å reversere helt opp til dit, men kun tilbake på en opprinnelig avskrivningsplan. Det er et tak for hvor mye du har lov til å reversere. Det er ikke snakk om oppskriving, men det er snakk om reversering, tilbakeføring av tidlig oppskriving. Tidlig nedskriving, selvsagt. Det var vi innom, og så vil jeg bare kort nevne at vi var innom det som vi kalte for en tom positiv saldo. Det kjørte vi litt gjennom. Det neste som står nå da, det er egentlig å behandle immaterielle eiendeler, goodwill og finansielle eiendeler. Tre ting her, både immaterielle eiendeler, goodwill og finansielle eiendeler. Finansielle eiendeler tar vi ikke, det dekker vi i foretaksintegrasjon. Hva kan anskaffes i finansielle eiendeler der for noe? Ja, kjøp aksjer, kjøp av datterselskap. Kjøpe andelen et selskap.
Det kan også være et finansielt instrument, men det skal vi ikke innom, altså opsjoner og forskjellige sånne ting. Futures og alt sånt, det skal dere bare glemme. Men vi skal se litt på immaterielle eiendeler og goodwill. Og hva er det her for noe? Eksempel på dette. Hva en immateriell eiendel for noe? Yes. Hæ? Ja? Så arbeid. Nei, arbeidskontrakt er ikke det. Det er konkret. Men tenk til FoU da. Tenk til nykommende farma og sånne medisinselskap driver på helt på i 10 år og forsker til medisin. Altså ny medisin. Og ganske mange som vi ikke vet om er sikkert fiasko, blir aldri drivverdige. Og så har vi noen andre som blir drivverdige, altså som lønner seg. Den mest konkrete immaterielle eiendelen dere kanskje kan forestille dere, det er jo USA-skatt. Er fordel, mener jeg. USA-skatt er fordel. Men den er litt materiell, for den har i hvert fall papir på. For det er jo ligningspapirene, sant? Det er jo den immaterielle eiendelen, USA-skatt er fordel. Den ligger alltid hos skatteetaten. Du kan ikke gå og finne den i bedriften, men du finner den på alltid, for å si det sånn. Men det er jo en USA-skatt er fordel, som er en immaterielle eiendel. Men den har en egen standard. Så den er ikke med i den standarden vi har for immaterielle eiendeler. Altså i en del tilfeller pådrar vi oss en del kostnader som ikke relateres til fysiske driftsmidler, men som likevel er en fremtidig verdi for selskapet. Et eksempel på en slik kostnad kan være FoU-arbeid, som vil føre til et nytt lønnsomt produkt. Som først vil selges neste og senere år. Det er da fristende, og rent teoretisk må det også være ut fra ønsket om en korrekt periodisering, også være korrekt og balanseføre en del av disse kostnadene i stedet for å kostnadsføre dem når de oppstår. Balanseføre, for vi får jo inntekt av det her. Kostnadsføringen, det vil si tømming fra balansen, kan så finne sted etter hvert som man får inntekt av forbindelse med kostnaden. Matching, sammenstilling, sant? Men man vet jo ikke det. Nei. Og derfor må vi ha visse kriterier for når vi kan gjøre det. Ja. Og hva gjør man da for når man etablerer sånne kriterier? Det står ikke noe i lova om det. Hva har vi å forholde oss til i lova? Jo, vi har generelle vurderingsreglene. Så har vi egentlig en liten... Tenk på hvis du har forsiktighetsprinsippet, for eksempel. Ja. Ja. Ja, hele pakka. Og da søker du, greit, sant? Det her, du må jo være ganske strenge krav i det du sier, sant? Ja. Og det første må vi si lova noe om det. Nei, lova har sine generelle vurderingsregler, men den har faktisk en spesialparagraf. Paragraf 5-6, dere trenger ikke slå noe, for den er bare så kort at dere kan nesten skrive den fortere enn dere slår opp. Der står det forskning og utvikling. Utgifter til egen forskning og utvikling kan kostnadsføres. Det sier jo ingenting. Men du sier at du kan kostnadsføre i stedet for balansføre. Du får lov til det. Men hvis du... Altså selv om du kan balanseføre, så kan du kostnadsføre det. Men spørsmålet er jo når du da kan balanseføre. Og hvis lovet er klar, hva gjør regnskapsfolka da? Da lager man seg en god regnskapsskikk. Sant? Da prøver man å utfylle lovet. Dette kunne vi snakket mye om. For at vi har noe til Norsk Regnskapsstiftelse som da har laget disse regnskapsstandardene. Det er ikke kjekt det å være regnskapsmenneske, og så når lova ikke er bra nok, så lager vi oss noen egne regler. Bransjeregler. Det bukken og havresekken vil noen si da. Men lova henviser jo til god regnskapsskikk, og det vil si at lova gir en ramme, rammelovgivning, som henviser til begrepet god regnskapsskikk, og som egentlig bransjen til en viss grad da, gjennom god regnskapsstiftelse, Norsk Regnskapsstiftelse, selv utvikler. Og her har de da laget en egen NRS, 19 for immaterielle eiendeler. Så skulle dere få spørsmålet her, liksom hva er litt usikre på det, så kan dere slå opp i den NRS 19 for immaterielle eiendeler. Og der har dere eksempel på hva det her kan være for noe. Skjønner dere rekkefølgen med? Først primærkilden i lova,
lova gir på noen områder ganske sjeldent detaljert, den gir bare rammer. Da må vi inn I god regnskapsskikk for å finne detaljene. Og der har vi en egen god regnskapsskikk. Immaterielle eiendeler, side 1321, 1321. Og den på en god del sider. Det skal den ha. Og den definerer også på den definerer også hva immaterielle eiendeler for noe. Og her står det, hvis du ser på side 1321, så står det definisjon av immaterielle eiendeler. Og der står det, i regnskapslovens oppstillingsplan, altså lova definerer jo egentlig en del eksempel på det, nemlig oppstillingsplaner I paragraf 6.2. Og der står det FoU, konsesjoner, patenter, lisenser, varemerker og lignende. Der står det utsatt skattefordel og goodwill som immaterielle eiendel. Og så står det også utsatt skattefordel og goodwill ved kjøp av virksomhet behandlet I egne regnskapsstandarder. Ser du? Så utsatt skattefordel ikke med her. Men så kommer det som du akkurat sier. Immaterielle, vi har en definisjon, en kriterie for det her, og da kommer først definisjonen. Immaterielle eiendel en ikke-pengepost uten fysisk substans som foretaket benytter I tilvirkning eller salg av varer og tjenester, og som identifiserbar og kontrolleres av foretaket slik at de representerer fremtidige økonomiske fordeler som forventes å tilføre det foretaket. Og så kommer det en rekke eksempel på sånne FoU. Altså to stikkord her, det at definisjonen, det at det skal være identifiserbart og det skal være kontroll. Og så kommer det jo da en del I punkt, hvis du går bare om på side 1321, så kommer det da en del eksempel på prinsipielle synspunkt knyttet til balanseføring og kostnadsføring. Og så står det en del også om tilbakeføring og så videre og så videre. Så vi skal se litt på dette nå. Og jeg skal bruke en ganske nylig gitt teorioppgave som eksempel på, som til å gjennomgå teorien med. Til å gjennomgå teorien med. Vi skal komme litt tilbake til den. Et spørsmål vi skal ta det talen etter hvert, men et interessant spørsmål, så kan du høre hva du tror om det. Det om det avgang til å aktivere FoU-arbeid som ble kostnadsført I fjor eller tidligere år, eller som måtte være foretatt det året, eller om dette måtte være foretatt det kostnaden oppstod. Dette problemet drøftes I følgende eksempel. Men hva tror dere? Altså tenk dere nå at I 2012 så kostnadsførte vi 5 millioner I FoU. Ok? Og så I 2013 så påløpte ytterligere 4 millioner. Og da finner vi ut at nå det her så drivverdig at vi kan egentlig balanseføre 9 millioner, altså begge årene. Ikke med på den? Skjønner dere problemstillingen min? Altså du har FoU på 5 millioner I 2012. På det tidspunktet så var det her så usikkert at du kostnadsførte 5 millioner. Greit? Så har du på samme prosjektet så har du ytterligere 4 millioner I 2013. Hva kan du da balanseføre, og som da de siste 4 millionene, eller hele prosjektet oppfyller ved utgangen av 2013, kriterier for å balanseføres. For nå vet vi at det her kommer til å bli lønnsomt, det blir en knallsuksess. Vi får den av 9 millionene våre. Kan du da balanseføre 9 eller 5, eller bare 4 millioner? Skjønner dere, om ikke jeg svarer, skjønner dere problemstillingen? Hva tror dere svaret? Bore fange. De 5 millionene forblir kostnadsført. Du kan balanseføre det som du da har hatt I år, og som har oppfylt kriterier, men hvis de 5 millionene ikke oppfylte kriterier på det tidspunktet de oppstår, så kan du heller ikke angre det og balanseføre dem etterpå. Slik at svaret at de 5 millionene de kostnadsført og ferdig, selv om kriterier etterpå oppfylt, bor du fanget, du kan kun balanseføre 4 millioner. Skjønte dere eksempelet? Ja, vi kommer tilbake til det, men bare som en sånn... Det skal vi komme tilbake til, ja. Men det litt lett å huske regelen. Altså, når dere kommer til et lignende tilfelle nå, så har dere svar på det. Ja? Litt lenger ut, så kan vi referere til denne unneideboka. Ja? Skattemessig behandling, 5162. Ja? Er det det som skal stå der? Ja, de har ikke sjekket opp. Det kan hende vært en endring av... Vi skal sjekke opp det I pausa, av... Altså, det måtte slappe å leite.
Ja, ja, det mulig at altså jeg har gått gjennom stort sett referansene da, i hvert fall jeg har følt dem. Men det kan hende at det har vært en gjenger så langt. Nei, da sier jo svaret seg selv. Ja, men vi skal finne ut av det. Ja. Du kan si at når det gjelder FOU, så kan dere stort sett da bare forutsette at skattemessig behandling er lik den regnskapsmessige. At det ikke oppstår usatt skatt, annet enn hvis det får ulike avskrivningsprosent. Altså saldoavskrivning, da vil det oppstå. Men der har det vært linær avskrivning, så... Altså det er ikke noen problemstilling for dere den skattemessige behandlingen i dette kurset her. Ok, vi skal se her da på et lite selskap. Jeg tror vi skal gå gjennom den her først, og skal ta teorien etterpå. Et selskap som har kjøpt en goodwill mot... Goodwill ervervet mot vederlag. Hvordan kjøper man en goodwill? Kjøpt goodwill, hva kan det være for noe? Jo, du har det jo for eksempel i forbindelse med oppkjøp av en bedrift, at du på en måte har gitt mer enn du kan forklare i eiendelene. Da har du en goodwill. Men det kan også være for eksempel å kjøpe en portefølje. En revisor som vil gi seg. Jeg ga meg som revisor for 2-3 år siden, men jeg hadde så liten portefølje at den var ikke mulig for å sende den. Jeg bare anbefalte nye revisorer og ta kontakt med nye revisorer, eller andre revisorer. Men det som ofte skjer, la oss si en revisor skal pensjonere seg, og så vil han selge hele porteføljen sin. Da kan han få solgt det, BDO eller et eller annet sånt, kjøpe opp den porteføljen. Det er da en ervervet, goodwill ervervet mot vederlag. Hvor mye tror han får igjen da? Altså, jeg har 2 millioner omsetning, og så vil jeg selge hele kundeporteføljen med til BDO eller til KPMG eller Ernst & Young eller hva det måtte være. Ja, det beror. Altså det man, jeg kjenner ikke til, men altså et utgangspunkt er du får igjen ett årshonorar da. Altså 2 millioner. Eller kanskje 80% av det, 1,6. Men det som er vanlig også er at du får et visst beløp. Eller man avtar et visst beløp, men så er på en måte beløp også avhengig av hvor mye de får av inntekter for det. Så denne porteføljen de 5 første årene etter oppkjøp for eksempel. At han betaler et visst beløp, og så er det en andel av beløpet, avhengig av hvor mye inntekt da. For det som kan skje er jo selvsagt når de bytter, når alle selskapene flytter over til den nye revisoren, så synes de han blir litt dyr og sånn, nei, jeg vil ha en annen, og så går de ut. Ja, men i hvert fall, det er et eksempel på ervervet goodwill. Og så står det her aktivert utviklingskostnader med 900 000. Og så ser de måten vi har gjort det på, de 900 000 av. Det består av avdelingsregnskapet til han som driver med utvikling. Altså det her vi var, de driver med sånne PC-program da. Utvikler software. Og det er mange som gjør det. Det er klart at sånn som Visma, som dere har vært borte i gang, de har jo helt sikkert utviklingsavdeling, så det vil utvikle programmet. Skal de kostnadsføre, eller skal de balansføre og avskrive? Utviklingskostnader. Her har han, det er en kar som har jobbet med det her, utviklet av PC-program, og han har lønnet hans, andre sosiale kostnader, administrasjonskostnader, avskrivning, og en såkalt kalkulatorisk rente på 160 000. Og så kommer subkostnader på 700 000. Og så har man da balanseført den påløpte kostnaden her, og 200 000 i andre driftskostnader er også kreditert. Hvilke korreksjoner vil du foreta i forbindelse med utarbeidelsen av årsoppgjøret? Altså, eller sagt på en annen måte, hvor mye skal han få lov å balanseføre? Ja? Du, det sikkert dumt spørsmål, men hva er det du aktiverte? Balanseførte? Skal vi se. Hvor står det ordet enn? Ja, aktiverte. Altså, det er samme, det er litt dumt ord da, men aktiva heter det før da. Det er et gammelt ord. Det heter egentlig balanseførte. Balanseførte? Ja. Du kan si, i gamle dager så kalte man eiendeler for aktiva, og gjeld for passiva. Så det henger tilbake der da. Men det er balanseførte. Så de har balanseført avdelingskostnader, og 200 000 i andre driftskostnader. Og spørsmålet, altså her er på en måte ikke, her er ikke spørsmålet om de kan aktivere. Vi forutsetter at den betingelsen var oppfylt. Men spørsmålet er hvor mye får de lov til å balanseføre. Vi skal endre navnet til balanseførte. Nei, du kan godt ha det. Ja. Nei, nei, ja, det som er synd er at det kan jo hende at hvis en gamling som er laget som oppgave, så kan man plutselig finne på å bruke ordet igjen da, så
Ja, men det är inte ett färdigt, det är ett historiskt ord då. Ja. Det balansfört heter. Det var det. Mm. Ja. Ja, vilka korrektioner vill du få ut av förbindelse med utarbetelse av årsoppgjøret? Alltså eller egentligen snack om hur mycket får de lov balansföra? Det de har gjort då. Vad har de gjort? Jo, de har haft dessa kostnader här, sant? I resultaträkenskapen då. Sant? De har haft lön med 350.000 och så andra kostnader, sant? Med forskjellig. Andra som är OK för 350.000 och sen också tagit och sen andra driftskostnader på 5 miljoner kan tänka oss. Och så ska de balansföra. Och så säger de då balansförer vi balansfört FoU. Så tar man balansföre 900 och så sätter man i balansen upp en FoU på 900.000. Och frågan är ju hur mycket ska man få lov till balansföre av dem? Alltså goodwillen är grej nog för den är värva där har de ett bilag är 100.000. Men det andra här där är det ju lite ullent vad som är kostnaden. De får inte lov til å balanseføre mer enn den kostnaden de har hatt. Kanskje det var å liksom si at de har hatt så og så store kostnader. Så svaret på det her, det er, hvis vi ser bort fra goodwillen nå, det er at aktivering, her står kjenne det igjen da, balanseføring må begrenses den laveste verdien av anskaffelseskost og virkelig verdi. Vi har ingen opplysning om virkelig verdi i oppgaven, og forutsetter derfor at denne ligger over 700.000. Det beløp som kan balanseføres, vi måtte begrenses til anskaffelseskost, aktivering til 700.000. Dersom de kalkulatoriske rentene må være ligge innenfor de faktiske historiske rentene. Så kan du aldri på en måte drive og balanseføre mer enn du enn du har hatt som faktisk kostnader. Det er på en måte det er budskapet her. Du kan aldri, du må begrense deg til den faktiske kostnaden du har hatt på prosjektet. Du kan ikke balanseføre noe mer. Og sånn som her da, så er den andre driftskostnadene som bare trekker inn her, de er da ikke relevante. De må tilbakeføres. Det er litt avhengig av hvordan du har kreditert her, om du har kreditert på egen linje. Men hvis du tenker det her at man har gjennomført følgende kreditering, man har tatt på en måte ved balansføring, så man krediterte den aktuelle kontoen direkte, 350 her, 350 her på andre, og så 200 her, så sier man at ok, den krediteringen der har ikke lov å gjøre, og da må du redusere her med 700 til 700, og tilbakeføre den kostnaden her på 200. Så du må begrense til den anskaffelseskosten du har hatt. Ja, når det gjelder goodwillen her da, så er den ja, leve sitt eget liv da. Det er ikke noe poeng med den, det er bare eneste at det oppstår en usatt skattegjeld da. Fordi at du har 30% avskrivning skattemessig på goodwill, og så har du kanskje 20% bare linært regnskapsmessig. Det er jo goodwill er at poenget er at hvis du avskriver goodwill på over mer enn 10 år, skal det begrunnes i note. Det er en regel om at goodwill i prinsippet skal avskrives for 5 år, og hvis du skal ha en lengre periode enn 5 år, så skal det redegjøres for i note. Men hele poenget her er at aktiveringen din begrenser seg til den faktiske kostnaden du har hatt på 700.000. Du kan ikke bare liksom ta mer enn det du har hatt knyttet til prosjektet. Så kommer det spørsmålet som egentlig har gitt dere svar på allerede.
I 2066 så kostnadsførte selskapet produktutviklingskostnader for 230 000 som kunne vært aktivert gjennom til godrens og slik, men så valgte de å kostnadsføre. I forbindelse med årsavslutninga ønsker selskapet tilbake for å balanseføre kostnadsføringen 2006. Vil du tillate dette? Og du spurte etter en paragraf, og den kommer der. Altså, du kan ikke tillate. Valgte du å kostnadsføre I fjor, så kan du ikke angre det året etterpå. Bordet fanger, du kan ikke da... Og kostnadsføre? Ja. Nei, det kan være for enkle hensyn. Altså på en måte at det jo enklere, altså ja, det kunne jo vært et skattemessig motiv da. At du på en måte får få ned skatten. For jeg tror at hvis du har gjort det regnskapsmessig, så vil du også binde skattemessig. Men svaret dersom du har valgt å gjøre det, så begynner jeg at tidligere kostnadsføring, altså, men egentlig så er det lova, her står det NRS punkt 3.1. Jeg håper den referansen fortsatt gjelder da. Ja, det står på side 1330, punkt 3.1, helt til slutt. Siste linje, så står det utgifter til egen tilrikning som kostnadsføres på grunn av kriteriene for balanseføring ikke tilfredsstilt, skal ikke tilbakeføres dersom kriteriene på et senere tidspunkt blir tilfredsstilt. Det ikke svar på dette spørsmålet, det var svaret på den lille case jeg tok innledningsvis på 5 pluss 4 lik 9 millioner. Dette svar på dette, men det må også gjelde, det samme må gjelde dersom man på et tidligere tidspunkt valgte å kostnadsføre det. Selv om kriteriene for balanseføring var oppfylt. Altså det går en som fikk egentlig si, det at hvis kriteriene ikke var oppfylt før, oppfylles etterpå, så kan du ikke balanseføre. Den regelen må du også kunne bruke tilsvarende, dersom du valgte å kostnadsføre selv om oppfylt, så binder det, da kan du ikke på et senere tidspunkt balanseføre. Hvorfor? I en tilfelle så var ikke tillatt, og det var heller ikke tillatt etterpå. I andre tilfelle så hadde du valgmuligheten. Det litt... et argument jo at du kanskje har en vingre til kostnadsføring. Altså på en måte, har du fullt valgt å... Eller vingre til regnskapsføring, har du fullt valgt å kostnadsføre, så kan du ikke etterpå angre og trekke det inn. Ja, men nei, jeg tror altså begynnelsen da, hvis du skulle gjøre sånn, så ville du få innmari mye vingling i forhold til regnskapsføringen av deg. Så for det, nei, det vil... Ja, men det går bare på prinsipp. Her har du på en måte tatt et valg da, med hensyn til kostnadsføring eller ikke, og det blir ikke annet enn å velge et prinsipp. Prinsippet er å valge mellom to alternativ. Men her har du på en måte valgt å foreta en konkret regnskapsføring av et bilag eller av en kostnad. Du valgte å kostnadsføre den, og da kan du ikke etterpå angre deg og trekke inn og balanseføre den. Så det, du kan si svaret at bordet fanger, uansett om det skyldes at du ikke kriteriene oppfylt, eller at det skyldes et bevisst valg fra de siden. Ja. Så det en sånn analog fortolkning da. Ok, da lovte jeg at vi skulle ta litt kort det team og katter. Det vi skal gjøre nå, det at vi skal... Men det var en fortolkning av loven som på en måte gjøres blant alle, men som ikke står eksplisitt på den siden. Ja. Ikke loven, men av god regnskap slik. Ja, ok. Mm-mm. Ja, bare for det presis da. Ja. Det vi skal gjøre nå, det var en eksamensgave for 2 år siden, høsten 2008 på 90 minutter. Som ikke folk var så glad for. Det et lite case knyttet til FoU. Nå dette relativt ferskt for dere, men vi skal se litt på det caset her, og se at det faktisk mulig å nøste opp en del ting da. Og skal vi bruke det caset som
gjennomgang av altså av emne teoretisk. Og jeg har jo løsningsforlaget allerede, og jeg har bare kopiert inn løsningsforlaget til den eksamensgaven. Men her var det relativt tynt besvart, men du kan si det to delt oppgave. A og B går på diskusjon av FoU, og C og D er egentlig kjent fra før, knyttet til USA-skatt. Og der kommer også dette opp, faktisk akkurat samme som vi snakker om nå. Hvis du valgte å ikke, eller hvis kriterier for USA-skatt ikke var til stede tidligere, og så oppfylles kriterier for å balansføre USA-skattefordelen, kan du da gjøre det når det kriteriet oppfylles. Så vi tar pause der, frem til, ok, når den viser nære fire da, så dere får den halvtime dere har lovt. Og så skal vi fortsette med det her.